Hei, jeg heter Sebastian Heltberg og rover i første Nordstrand speidergruppe. Og jeg 22 år. Men det ikke så viktig at vi skal prøve å gjemme alle hemmelighetene våre. Hvis man skal gjøre det bra i rovfilmkamp, så det noen små ting man kan gjøre. Blant annet, nummer 1 lesregelen. De ligger ut på nett, og de står alt der om alle de forskjellige grenene, og hvordan poeng gis, og hva man fokuserer på, så kan man tenke litt på det da. Du får mye informasjon ut av det. Nummer 2 man har en hemmelig oppgave. Man får alltid sendt ut litt før en liste med ting man skal ha med. Alltid ta det med, uansett hva du ser det her, en idiotisk ting, eller trenger ikke det, ta det med. Hvem vet, du kan få bruk for det. Og nummer 3 planlegg egentlig litt når man der, hvordan man skal gjøre ting, hvem som skal løpe dag og natt, og hvordan man skal løpe i hinderløypa. Du tjener mye tid på det, må bare bestemme hvem som løper inn i hvilke hindre, og hvem som går ut, og da sparer masse tid på det. Mye hvor du kan optimalisere det og gjøre det bra. Bare ha det litt i bakhodet.